Hvorfor er det ingen som har orddelingsfeil når det hadde vært jævlig kult å ha hatt orddelingsfeil? For det er faktisk en kul grill. Så se der. Bilskilden, de har roen. Baby, miljø. Jeg tror de mener babymiljø. Det er ikke godt å vite i disse dager. Kan være det mente baby, miljø, som to helt forskjellige ord. Og så mente de med babymiljø. For jeg tenkte jeg skulle innom her, altså Meny, ikke Kid. Se om de har noe interessant kjøtt, ikke ku. Så jeg kan tørke og ta med på tur. Lett, sier jeg bare. Lett. Bare fordi det er skamdig, ikke på grunn av noe annet enn at det er smør og salt i stekepanne. Kan jeg få et hekto med rostbiff? Faen. Av og til må det bare. Sånn er det bare av og til. Siden vi driter så er i gang. Klarte jo å ta 2 stykk elgsteik. Første jeg skulle ha. Reinsdyr jeg skulle ha. 1 elg og 1 rein. Og 1 lam. Der har vi noe å sitte på, vet du. Hei, benk, stein, whatever, skilt, noe lignende. Trenger å pakke om stasjen mitt litt, ser du. Så vet du, på det tyngste stasjen. Frossen kjøtt, faen meg kjøtt og vann. Ryggen. Tauet er nå her. Faen jeg mangler. Foldesag og meisel. Og whisky. Sånn er det. Vi har musikken mens vi nyter og går da. Nyt musikken mens vi går. Oh yeah, baby. Bonus. Ja, takk. Jeg måtte vise deg. Hvor awesome er ikke det? Da er vi det, vet du. Varmt, tungt. Sånn er det bare av det. Nå beiner veien rett opp til benken min. Lett. Nå, jeg lover deg. Hvis det er noen jævla dredunger som leker rundt på min legeplass, rundt min benk nå, da blir jeg lettere irritert. Faen. Skal jeg gå helt tilbake igjen bare for å gå på dass? Fuck det da. Ok, greit. Alt jeg kan si. Jævla nyrer som gjør jobben sin når det ikke passer meg at de gjør jobben sin. Sånn er det bare av og til. Oh yeah, baby. Da er det rett opp til benken min. Nå blir jeg enda mer irritert hvis det er noen dredunger på legeplassen. Min legeplass. Jo, det er min. Hva faen? Hva tror du jeg betaler skatt for? Nå gjelder det. Yes! Yes! Hei, Benk, du aner faen hvor mye jeg har savnet deg. Vent litt, skal jeg bare legge fra meg. Skal jeg faen gi deg rumpa mi 2 sekunder. Fy faen, det var digg.